I tillegg til yogaklassen har vi hatt masse gratis foredrag om ulike ting som knyttet til yoga, knyttet til kropp, sin terapi som jeg tenker at enten yogalærere og yogapraktiserende interessert I, eller som vil fortelle andre mer om hva yoga bra for. Snu fingrene så de peker hele veien tilbake mot knærne. Hvis det litt mye, så lag en liten vinkel ut til siden. Vi har støttet over flere år ulike prosjekter I India og Asia, spesielt relatert til barn og utdannelse. Og det vi støtter I år et byggingen av en jenteskole for kvinner, unge kvinner, jenter som reddet ut fra trafficking I en by som heter Bangalore som ligger I Sør-India. Så byggingen av skolen og skolegang for disse jentene hjelper dem til å få et liv hvor de kan være selvstendige og hvor de ikke blir misbrukt I en slavehandelssituasjon. Kort og enkelt. Jeg synes det har vært kjempemorsomt, og det morsomste å se så mange fornøyde mennesker som kommer. Mange som har vært med I flere år, og som vi har blitt kjent med I årenes løp. Og mange, mange nye ansikter, og det synes jeg veldig morsomt, for yoga noe som nå når ut til flere og flere, og som flere og flere har glede av og utbytte av. Så det morsomt å se at mange kommer hit. Ta et innpust hvor du sender brystet frem, sikte vekk fortet, med utpust, tenk.